Dette målet. Og dette starten. Imellom de to ligger det 250 kilometer som skal løpes, sykles og svømmes. Kort sagt, et slit uten like. Men hva det for noe? La oss gå tilbake, vente litt med starten. Hvem disse folkene? 254 damer og menn som har stått opp klokka 2 på natta og kledd på seg svarte gummidrakter. Nå sitter de på en ferje og venter på å kaste seg ut i den kalde og mørke Hardangerfjorden. Derfra skal de komme seg for egen maskin til Gaustatoppen. Det utvilsomt en stor prestasjon av de som klarer det. Men hvorfor gjør de det? Hva vitsen? Det det antagelig mange svar på. Nå har jeg 14,5 timer på meg til å finne mitt eget svar. Nå 10 på 5. Jeg nemlig en av de 254. Og nå jeg klar til å starte. Ja, jeg har med meg kamera, så underveis skal jeg fortelle hvordan det går. Norseman altså en triathlon-konkurranse med de offisielle distansene for å kalles Ironman. Det vil si 3,8 km svømming, 180 km sykling og 42 km løping. Norseman regnes som verdens tøffeste Ironman på grunn av alle høydemeterne. Syklingen går over 5 fjelloverganger, og løpingen ender opp på Gaustatoppen, 1883 meter over havet. Dessuten foregår svømmingen innerst i Hardangerfjorden med temperaturer rundt 15 grader. Mange synes det tøft bare å svømme de 200 meterne fra ferja og frem til startstreken. Ja, der gikk starten. Det var nesten kom fram til startstreken. Da startskuddet gikk. Svømmingen den korteste delen av konkurransen. De fleste bruker mellom 1 og 2 timer, altså omtrent en 10-del av totaltiden. Likevel det mange som synes det den tøffeste. Den krever mer teknikk, og det går fint an å bli utmattet på 2 timer. Da blir resten av dagen et mareritt. Derfor gikk jeg på svømmekurs med en kamerat som har medalje fra NM. Hallo, ja, det meg. Hei. Nå skal vi trene crawling. Leksjon 1. Leksjon 1, ja. Pusting. Jeg trodde jeg kunne svømme. Jeg syntes det gikk ganske fort. Men jeg brukte så mye energi på å prøve å puste at jeg ble andpusten etter 25 meter. Å svømme 4 kilometer var helt uaktuelt. Men min svømmekyndige venn, Even Kristiansen, lærte meg å finne rytmen, og etter hvert roen. Ja, så det egentlig sånn skal jeg også gjøre snart. Strekke seg langt frem og dra vannet bakover. Puste på den ene siden, strekke seg langt frem og gli rolig. Puste på den andre siden. Dette tenker jeg på mens jeg ligger her og svømmer. Ja, vi kom til vending. Jeg tror det betyr vi litt over halvveis. Begynner å lysne litt, men jeg hadde egentlig tenkt å si noe om hvorfor jeg gjør dette her. Jeg kommer ikke forbi. Vi svømmer og svømmer. Nå står i ro. Jeg tror vi strøm utover. Sprett. Jeg må svømme. Mens de første svømmerne allerede i mål, kjemper jeg med økende motstrøm.
den tydeligere her inne som fjorden grunnere. Jeg sliter, og jeg svømmer sikksakk. Klarer ikke å holde retningen. Kommer igjen på ambisjonen om å besvare mitt eget spørsmål om hvorfor. Det gikk veldig bra, veldig lenge. Så fikk jeg litt krampe, og så følte jeg det litt seint, og så da ble jeg litt usikker på hvorfor jeg drev med det her. Det jeg hadde tenkt å si, at nå får jeg krampe igjen i leggen. Jeg tror jeg må bare stikke. Av dagens 254 deltakere nesten halvparten mellom 35 og 45 år. Typisk 40-årskrise, tenker du kanskje. Men det ikke det. I alle fall ikke for meg. Jeg bare føler at jeg ikke helt har tatt ut potensialet mitt ennå. Men det jo sånn at i hele livet har vi drevet og lært oss nye ting og blitt flinkere og flinkere, både med kroppen og hodet. Men på et tidspunkt merker vi at det vanskeligere å lære de nye tingene. I stedet vil vi heller bare gjøre ting sånn som vi gjorde før. Men det vi kan, det plutselig ikke bruk for lenger. Og til slutt merker vi at det vi pleide å være flinke til, blir vi sakte, men sikkert dårligere til. Så jeg tenker på Norseman som et eksperiment. Jeg vil se om kroppen fortsatt duger til noe. Ok, så det kanskje en 40-årskrise da. Men jeg kjøper i alle fall ikke sportsbil eller motorsykkel, og jeg sjekker ikke opp damer i 20-åra. Det ikke bare jeg som sliter med bølger og motstrøm. Til tross for en utvidet tidslimit det 26 deltakere som ikke klarer å fullføre svømmingen. Selv bruker jeg et kvarter mer enn planlagt. Da det ekstra hyggelig å bli ønsket velkommen i land av løpsdirektøren og sikkerhetssjefen. Å komme opp av vannet etter en sånn svømmetur litt av en omstilling. Litt sånn som å bli født egentlig. Etter å skvalpet rundt, isolert i sine egne lyder, kommer man ut av vannet, nokså forvirret, på uste bein og en smule dradd og oppblåst i ansiktet. Jeg føler jeg holdt på en hel dag allerede. Og så 7:15. 172. Folk som har vært voksne en stund, sliter iblant med omstillinger. I triathlon det litt av poenget. Det går an å trene på selve omstillingen. Når vi har gjort det samme i veldig lang tid, det kanskje bra å forsøke å gjøre noe annet. Selv om jeg kanskje flink i jobben min, kan det godt hende at jeg vil trives bedre med litt variasjon. I Norseman det tydelig at noen har trent på overgangene. De raskeste bruker 2 minutter fra de kommer opp av vannet til de sitter på sykkelen. Jeg bruker mer enn 10. Det jo en stor fjord da. Så jeg, det var liksom noen langt på den siden, noen langt på innsiden. Men du rimelig alene. Du hører bare din egen skvalping, og ja, det liksom ikke akkurat sånn at du ligger og småprater. Nå det kanskje på tide å presentere den ene av mine gode hjelpere. Alle deltakere i Norseman må ha med seg et support-team. Jeg har med meg min kone, Siren. Hun sørger for at jeg får med meg det jeg skal, og at jeg får det jeg trenger av mat underveis. Ja. Omtrent som hjemme, altså. Det til nå. Du har 2 kunder på deg. Godt. Filmer jeg ennå der? Ja, hei, jeg filmer ennå, ja. Sånn, briller. Ferdig skiftet og med lommene fylt opp med reservemat og reserveslange, det bare å komme seg på sykkelen og tråkke i vei.
Om man bare får sykkelen I riktig gir, går det mye bedre. Og endelig syklingen I gang. Vanligvis begynner denne etappen inne I Eidfjord sentrum. Men ikke I dag. Siden svømmingen ble flyttet, må vi sykle 20 kilometer ekstra. Jeg ba om en forklaring fra Norseman-sjefen kvelden før. Ja, det jo fordi det ville blitt litt det tøffeste laget med å svømme I 11 graders vann. Så det derfor vi har flyttet svømmeetappen ut fjorden, hvor det bedre badevann, bedre svømmevann. Det gjør at syklingen blir lenge, men jeg tror de fleste fornøyd med at det blir sånn. Fordelen med å sykle 30-40 minutter ekstra at da vi skikkelig oppvarmet før vi kommer til Måbødalen. Den skal føre oss oppover og oppover, forbi Vøringsfossen og opp til Dyranut, 1250 meter over havet. Jeg tok til meg noen råd fra direktøren. Jeg ville vel kanskje advare mot å prøve å ta igjen det du har mistet på svømmingen opp Måbødalen. Det en skikkelig dårlig idé. Ja, det langt oppover. Det langt oppover, og det bratt, og det langt igjen når det kommer til toppen. Begynnelsen på Måbødalen veldig behagelig. Vi følger den gamle veien langs Eidfjordvannet og slipper unna biltrafikken. Men vi må tåle litt humpete vei og mørke tunneler. Mens jeg sykler og dalen blir vakrere og mer dramatisk, hører jeg en melodi I hodet fra kvelden før. To lokale folkemusikere spilte en minikonsert for alle utøverne og satte oss I den rette nasjonalromantiske stemningen. Musikken og naturen, sammen med det faktum at jeg jevnt og trutt tar igjen syklister, får meg helt til å glemme at bakken lang og tung. Det et eventyr bare å være med på dette. Det fint å se på. Må ta seg tid til å kikke litt. Du synes kanskje jeg ser litt sånn proff ut? Ja, det nok mest utstyret. Jeg har aldri drevet med noen idrett aktivt, selv om jeg alltid har vært I brukbar form. Men jeg har pleid å innbille meg at jeg kunne blitt god I både det ene og det andre. Og da jeg 41 år gammel fikk plass på Norseman, bestemte jeg meg for at jeg skulle bli bedre trent enn jeg noensinne hadde vært. Det har naturligvis ikke gått helt smertefritt. Her kommer første tilbakeblikk fra min videotreningsdagbok. Det 10. januar, og det 8 måneder til Norseman. Jeg har holdt på å forberede meg I cirka 2 måneder, og ikke egentlig blitt noe særlig bedre, bortsett fra at jeg har lært å svømme da. Men jeg har et større problem, og det at I morgen så skal jeg operere kneet. Jeg skal inn på sykehuset, og de skal I hvert fall fikse noe på menisken. Kanskje skal jeg få nytt korsbånd. Jeg har ikke kunnet løpe på 5 måneder, og det jo et problem. Ja, jeg må nesten kunne løpe. Den nesten endeløse stigningen fører oss til turisthytta på Dyranut, som sykkeletappens høyeste punkt. Men det betyr ikke akkurat at vi kan renne til mål. Her går den lett I 50! Flott! Nå skal vi sykle over Hardangervidda til Ustadhuset og Geilo, og deretter over 4 fjell til.
Det skal bli en lang dag. Og det er selvfølgelig nettopp det som gjør Norseman til en helt spesiell konkurranseform. Og nå er det på tide å presentere min andre gode hjelper, Line Anita Børrestad. Hun er ikke bare med i supportteamet, hun er også ekspert på treningslære og folkehelse. Og mens jeg sykler så tenker jeg på rådene hun har gitt meg. Utfordringen blir å finne en intensitet som passer deg, som du kan klare å opprettholde over denne lange tida, og tilføre nok energi underveis. Men hva skjer da hvis jeg på en måte begynner å bruke litt for mye? Det som skjer er at du kan gå tom, som vi sier. Da vil du sannsynligvis blodsukkeret ditt synke, og da får du en slapphet, og du kan også miste konsentrasjon. Du kan miste litt av den motivasjonen, den gutsen du har, så du kan føle deg litt nedfor. Mine to gode hjelpere, Siren og Lina Anita, kjører følgebil og stopper med jevne mellomrom for å oppmuntre meg og gi meg mat og drikke. Heia Kristian! Heia, heia, heia! Jeg ser på den hele veien og gidder jeg ikke mer. Nei. Vil du ha den? Ja, Jeg vil jo for all del ikke gå tom, og konsentrere meg om å ikke bruke for mye krefter. Det er lettere sagt enn gjort. For eksempel når jeg ser en syklist foran meg. Mens svømmeetappen minner mest om livets fosterstadie, er syklingen den delen av livet som går på skinner. Det er bare å følge veien og holde tråkket i gang, ned med hodet og begrense luftmotstanden. Ikke bruke mer energi enn vi klarer å fylle på med næring. Det kan fort bli veldig ensformig. Løsningen er å følge med på sine omgivelser, både den flotte naturen og de folkene vi møter. Her skal alle syklistene samme sted som jeg, og de sliter med de samme utfordringene. Vi har kanskje ikke pust til å snakke så mye, men et lite blikkmøte er nok til å vise at vi forstår hverandre. Vi er ikke konkurrenter, dette er vi sammen om. Ja, nå venter jeg på å bli kjørt inn på operasjonssalen da. Dette er på innsida av kneet. Her er menisken. Her ser jeg en ganske sånn betydelig skade i menisken her. Dette skal jeg nå klippe vekk etterpå. Det er en sånn stor flapp her som står inn i leddet. Ser du også på leddflaten her er ganske mye bruskskade på lårbenet, som nesten inntil bein her kan vi kjenne. Dette er noe som er en varig skade som vil medføre smerter. Ser vi her, har vi korsbåndet. Det er på plass. Det er litt rufsete, men det er på plass. Så sånn er det. Ingen tror så godt. 600 eller Da har de gjort noe med menisken. Det var bare, spurte jeg om det bare var korsbånd? Nei, det var bare menisk? Det var bare menisken, ja. Ja, så kommer han og snakker med deg når du er litt mer vågen. Vil du søsken, eller? Jeg har akkurat fått vite at det er nummer 100. Flott, Kristian. Jeg er stolt. Men over halve bakken igjen, da. Ja, men så er det nedover. Ja, ja. Nå har jeg begynt på Ivingfjell. Det er den bratteste
bakken. Som alle pleier å... Hvis alle sier er den verste. Men jeg er fortsatt optimist, da. Det her er engelskmannen John Knapp. Vi kjenner hverandre ikke. Likevel har vi et slags pussig fellesskap. Jeg sykler forbi han i utforbakkene, mens han passerer meg så snart det går oppover. Og hver gang vi møtes, oppmuntrer vi hverandre. Her oppe har vi min trofaste fotograf, Even. Det er bra, Even. Hva er du på film nå? Nå er det ganske tøft. Det er ca. 1 kilometer tror jeg igjen av den her Imingfjellbakken. Jeg begynner å lure på om jeg tar i for mye. Det er ganske tungt. Hvilken rolle spiller det egentlig om jeg blir nummer 93 eller 107 eller 137? Hvorfor presser jeg meg? Det er det å vite at jeg har gjort en bra jobb, kanskje. Eller at jeg imponert noen. Hvis noen... Det er en god følelse hvis noen er imponert. En av mine drivkrafter. Der hadde jeg et klartenkt øyeblikk. Jeg tror faktisk jeg kom på en av mine viktige hvorfor. Det gir en god følelse når noen blir imponert av meg. Og skal jeg være ærlig, er jeg nærmere ikke sikker på om jeg ville ha gjennomført Norseman hvis jeg aldri kunne fortelle det til noen. Strengt tatt kan jeg vel ikke utelukke at dette også er noe av grunnen til at jeg lager denne filmen. Har jeg kanskje narret dere til å sitte og se på 50 minutter med selvskryt? Jeg kan ikke utelukke det. Men nå er det plutselig sol, og jeg er på toppen av Imingfjell, der Siren og Lina Anita varter opp med energidrikk og muffins. Og Ibux. For ribbeinsbruddet. Ja, jeg kommer tilbake til det senere. Good job. Har du spist nå? Ja, jeg tror ikke jeg har det. De var veldig gode. Smakte meg godt. Jeg hiver den bare rett her. For min del varer syklingen i over 7 timer. Heldigvis er sykling bra for knærne, fin bevegelse og liten belastning. Det har gått snaut 7 måneder siden jeg fikk en nok så kjip beskjed om det høyre kneet mitt. Ja, nå har det gått noen timer etter operasjon, og jeg kjenner egentlig ingenting. Og her er han som opererte meg. Han sier at det har gått bra, men at det aldri blir helt bra i kneet. Det er nok riktig. Det er jo en del slitasjeforhandlinger i selve kneet på innsida av kneleddet. Vil du si det er lurt av meg å planlegge å løpe maraton i august? Nei, det vil ikke si at du ikke skal gjøre det sånn absolutt. Så du må egentlig gjøre det du selv føler for, og kneet vil som regel si fra hva som er fornuftig og ikke. Men kan jeg i hvert fall si at det å sånn overdriven trening og masse løping på asfalt, sånn mil etter mil og mange mil, det vil gi en økt slitasje på lang sikt. Selv om kneet mitt aldri kommer til å bli helt bra, har jeg ingen grunn til å klage. Jeg har tross alt bare fått beskjed om ikke å løpe så mye. I alle fall ikke mil etter mil på asfalt. Det er dessverre akkurat det jeg skal til å gjøre. For nå nærmer jeg meg løpets andre omstilling. Jeg har sittet på sykkelen i over 7 timer, og føler det som jeg endelig kommer i mål. Det er bare det at dette ikke er mål. Langt ifra. Her! Der, ja. Jogge litt, ja. Sånn. Ja. Det er litt søtt å tenke på at nå skal jeg løpe i 6 timer. Løpingen er som en ny livsfase. Det er den der du merker at ting ikke går på skinner lenger.
Slutter du å trø, stopper du enkelt og greit. For hvert steg må du jobbe og bære din egen vekt. Og for min egen del vet jeg at for annet hvert steg skal jeg lande på det kneet som mangler brusk. Operasjonen var for så vidt vellykket. Fjerne menisk er jo ikke noe stort inngrep. Allerede etter noen dager kunne jeg begynne å trene igjen. Ja, nå har det gått 1 uke og 5 dager. Og jeg kan fint gå på veien nå, og jeg skal ha det blir min 3. spinningøkt. Men det som er problemet er at det er så hovent. Jeg får ikke bøyd beinet mer enn 90 grader. Det er så mye graps inni her, hele veien opp hit. Bare et bittelite sår, det er jo helt latterlig. Inn der gikk de. Ikke sant? I det jeg starter på løpingen er førstemann på vei inn i Rjukan, 25 kilometer unna. Tim de Boom er lett til beins og klar til å ta fatt på stigningen opp mot Gaustatoppen. Etter noen kilometer med løping kan jeg konstatere at kneet ikke skaper noen problemer. Jeg merker ingenting til skaden. Jeg blir såpass inspirert at jeg løper fortere enn planlagt. Jeg hadde beregnet 6 minutter per kilometer, men jeg bruker bare 5. Altså, det kjennes ut som en hold på siden. Det er sånn. Men det er ikke det. Det er der jeg brakk ribbeinet her om dagen. Ja, det som skjedde da var at jeg skulle bygge dette her stillaset for å male opp på kvisten her hos søstera mi. Og så kjente jeg når jeg hang over der, plutselig bare et lite sånn knekk. Jeg kunne høre det, og så kunne jeg kjenne det. Og jeg tenkte, nei. Det var ikke så sykt vondt, men ikke da i hvert fall. Det har blitt bare egentlig verre siden. Nå har det gått 3-4 dager. Ja, så nå løper jeg med litt Ibux, og så later vi som det er hold i siden. Sting. En maraton er litt over 42 kilometer lang. Akkurat denne utgaven er litt spesiell, siden den har en netto stigning på nesten 1700 meter. Vi begynner på østsiden av Tinnsjøen, som ligger 200 meter over havet, og løper langs vannet i 2 mil, og så er det 5 kilometer med svak stigning frem til Rjukan. Deretter går det bratt oppover. Alle forstår jo at det er tungt å løpe opp en fjellside, men jeg må innrømme at jeg ikke var forberedt på hvor lange de 2 første flate milene skulle være. Når jeg runder en sving, forventer jeg gang på gang å få se Gaustatoppen i det fjerne. Men alt jeg ser er en ny sving. Min største glede underveis er de 2 trofaste heiajentene mine. Tenk meg en bar, egentlig. Det er det eneste jeg ikke har. Ja, men at du får det neste gang. Du får det neste gang. Ja. Vann, cola. Litt vann, ja. Det er klart. Her en bar. Da går det over 10 kilometer i timen. Iblant får jeg også god støtte fra min følgesvenn kameraet. Så jeg løpt rundt fjorden her, da. Det er vannet Tinnsjøen. Jeg tror at det i øyeblikket er nummer 89. Men jeg har over 3 mil igjen, da. Mer enn 5 timer. Jeg tror jeg skal sette ned farta litt. Spørsmålet om hvorfor jeg gjør dette melder seg igjen. Dette er ikke spesielt gøy. Og skal noen liksom bli imponert over at jeg klarer å løpe bortover en flat vei? Altså jeg som har betalt de dyre dommer for å få være med. Det er jo idioti. Tenk på all den tiden jeg har brukt på å forberede meg. Mer enn 10 timer hver uke så langt i år. Tenk om jeg i stedet hadde lagt ned denne arbeidsinnsatsen i noe veldedig arbeid. Og det her er antagelig ikke bra for kroppen engang.
Sånn triathlon som det her, er det en sunn form for idrett? Altså, når man snakker om fysisk aktivitet, idrett, sport, så er det jo den her omvendte U-kurven, ikke sant? At opp til et visst punkt så har alt veldig god helseeffekt. Og så knekker kurven på toppen, hvor helseeffekten faktisk begynner å gå ned igjen. I utgangspunktet så er jo triathlon en veldig sunn konkurranseform, fordi at den er så allsidig. Men en sånn her ekstrem konkurranse i morgen vil nok bikke den U-kurven på veien nedover, dessverre, nettopp på grunn av varigheten. 14 kilometer. Jeg er fortsatt foran skjema. Først langt ut på våren våget jeg å løpe etter operasjonen. Da hadde det gått 8 måneder siden forrige joggetur. Ja, da er jeg ute på årets 3. joggetur. Og det er jo sånn at jeg går jo i utforbakkene. Jeg har vært på sykkeltur, og så gikk jeg rett ut og løpte. Så det er min første sånn overgangsøkt fra sykkel til løp. Men variert terreng i bymarka i Kristiansand er en ting. Milevis med flat asfalt er altså noe helt annet. Ja, nå tror jeg at jeg kan se Gaustatoppen. Der. Bak der, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Nå har jeg veldig lyst til å gå. Etter ca. 15 kilometer. Nei, ikke ennå. Etter 16 kilometer av løpingen kommer egentlig dagens første nedtur. Jeg klarer ikke å løpe lenger, og begynner å gå. Jeg er såpass sløv at jeg tror jeg har skrudd på kameraet og legger ut om hvor sliten jeg er, mens de andre deltakerne glir forbi meg en etter en. Og når jeg tror jeg skrur kameraet av igjen, går det selvfølgelig på i stedet. Så skulle jeg altså gå tom. Akkurat det Lina Anita advarte meg mot. Men hva mer var det hun sa? Er det noe jeg kan gjøre med denne tilstanden? Det som er viktig da, det er at du kanskje går litt ned i intensitet, og at du da ekstra nøye må innta drikke, innta salt og tilføre karbohydrater. Dette med å jobbe mentalt både med seg selv og få litt hjelp utenfra viser seg å ha stor effekt på prestasjonen. Og nå gjør jeg som Lina Anita sier. Roer meg ned litt, for å gi meg litt næring. Og sannelig er det god trøst i en kone som kommer og rusler sammen med meg et stykke. Var det greit? Ja, det ble jo litt tøft nå. Ja, men det kommer alltid i den perioden. Ja. Du har kanskje merket at jeg driver og sammenligner denne konkurransen med livet. Mange går tom der også. Og noen tenker at det er meningsløst. Sånn som jeg føler det akkurat nå. Men jeg kan røpe at i alle fall denne filmen varer en stund til. Og ting kan snu seg. Gå til veiva med opptaket. Tullebok. Etter å ha gått en drøy kilometer, tvinger jeg beina til å begynne å løpe igjen. De protesterer, men når de bare er i gang, går det bra. Ja, der har vi Gaustatoppen. Ja, vi skal altså oppå der. Det er jo galskap. Men jeg ligger fortsatt foran skjema og tenker positivt. En av de beste oppmuntringene underveis
er alle menneskene som heier oss frem. Det så koselig ut. Her det en fin fyr som serverer vann. Ja! Ja, takk. Det rett på. Takk. Mens jeg nærmer meg Rjukan, begynner det å gå opp for meg hvor høy Gaustatoppen virkelig er. I Rjukan er det matstopp og mange oppmuntrende tilskuere. Og mens jeg nok en gang blir innhentet av svenske Caroline Holmqvist, nyter jeg litt godteri som jeg fikk rasket med meg fra matstoppet. Og akkurat nå offrer jeg ikke en tanke på himmelhøye Gaustatoppen. Aldri hadde jeg forestilt meg at det å gå skulle kunne gi meg så stor glede. Vi skal løpe opp. Forsøk da, sammen i hvert fall. Den svenske jernkvinnen. Svensk jernkvinne. Lettere er euforisk, og antagelig høy på sukker, går jeg optimistisk i gang med Zombie Hill, oppkalt etter alle folka som nærmest går i ørska her. Skal jeg kose meg? Rusle oppover bakken? Skal jeg kose meg med godteri? Samtidig skjer det store ting på toppen av fjellet. 2 ganger verdensmester i triathlon, Team de Boom fra USA, har distansert alle sine konkurrenter. Stoppeklokka viser 11 timer, 18 minutter og 52 sekunder. That's unbelievable. I kept having to stop, myself from turning around and looking on the way up here. It was so pretty. This is unbelievable. The end of the bike, I was, I think, struggling a little bit, and then Zombie Hill up is very hard. That's a tough part of this course. It didn't feel quick, but boy, it was hard. Glad to be done. Very glad to be done. Først en halvtime senere kommer tidligere vinner og beste nordmann Tom Remmann i mål. Remmann må nøye seg med tredjeplass, men er lykkelig bare for å komme i mål. Godt jobba! Godt jobba! Dette her er bra, altså. Det er bra jobba! Ja, dette er kanonbra. It's the hardest Norseman ever. Yeah, on the side. In Zombie Hill, it's very, very hard. Meine Güte. Come on, sit down. Alt dette vet jeg ingenting om. Denne Zombie Hill som de snakker om, har jeg bare så vidt begynt på. Det er Rjukan. Fint. Heiajentene mine står med korte mellomrom og prøver å dytte i meg næring. Men magen er ikke særlig interessert. Fordøyelsen stopper opp når all energi brukes til å bevege seg fremover. Likevel er jeg fortsatt i lykkerus over at ikke jeg trenger å løpe. Jeg hører jo nå at det virker latterlig. Det er jo ingen som tvang meg til å løpe i utgangspunktet. Logikken svikter meg. Likevel er det sånn det føles. Bare kjøle meg litt ned. Jeg hadde egentlig tenkt å holde det for meg selv, men tankene vender stadig tilbake til mannen som sto og stanget hodet i en vegg. Folk lurte på hvorfor. Svaret er enkelt. Han syntes det var så deilig når han slutta. Jeg kan ikke fri meg fra tanken på at dette her løpet er som å stange hodet i veggen. Men det er i alle fall mange flere enn meg som liker å stange. I tillegg til de 254 som er med, var det enda 500 som søkte, men ikke fikk plass. At Norseman skulle bli så populært, hadde sikkerhetssjef Rolf Jensen overhodet ingen tro på da det begynte for 10 år siden.
Første gang jeg hørte om dette her, da var jeg leder av idrettslaget i Eidfjord og ble kontaktet om vi kunne hjelpe til å arrangere litt. Jeg tenkte at nei, dette skal vi ikke ha noe med å gjøre, for dette her er helt galskap. Så kom de en liten gruppe, jeg tror de var 18 stykker, som gjennomførte dette her, og med litt hjelp fra noen fra Eidfjord. Og de tilbakemeldingene vi fikk da var at dette var kjempegøy og veldig seriøst og skikkelig gjort. Så året etterpå, når de kom tilbake, da ville vi være med og arrangere. Og da har det bare ballet på seg, men det er blitt atskillig større enn det vi hadde trodd. Det tror jeg nok vi må si. Ja, nå kommer vi på 32,4 kilometer. Her er det matstasjon. Det er deilig. Det er fint å se dere. Ja, vi filmer deg. Ja, hvis du vil. Filmer du nå? Ja. Er du fornøyd med... Jeg er jo fornøyd. Jeg har jo kommet hit. Ja, det er veldig bra. Jeg er misfornøyd med det. Ja, kjempebra. Der er du, ja. Bra. Hva er det? Det er gel. Med sjokoladesmak. Med sjokolade. Hva er det da? Det er en sånn bar med... Kan jeg ta med sånn? Forsyn deg. Mentalt. Ja. Lykke til. Takk. Lykke til. Nå får du følge av en skjønn dame. Hvis ikke jeg var motivert til nå. Nå har jeg motivasjon. Ja. Kunne du løpe litt foran? Nå må du hilse på legen. Vi er ferdig med filmen. Kan du ta med deg litt brakke, kanskje? Om en stund? Ok. Det er lurt. Det er lurt, ja. Det er sikkerhetssjefen her. Ja, det å spare litt energi nå, det er lurt. Den energien du sparer nå, den har du på toppen og i morgen og alt det der. Ta på genser nå før jeg kommer. Kle på deg før du blir kald. Jeg skal notere meg det der. Det er sånn at alle deltakerne må ha følge de siste 5 kilometerne i fjellet av sikkerhetshensyn. Men de kan følge lenger, og Lina Anita skal følge meg den siste milen til mål. Hun forklarte meg på forhånd hva det kan bety å ha en motivator når det begynner å bli tungt. Samtidig så kan jeg prøve å hjelpe deg til å tenke veldig positive tanker. Prøve også å fortelle deg at vi faktisk har en ok fart, for jeg vil sannsynligvis ha en annen fartsfølelse enn du har. Så jeg kan prøve å fortelle deg en del positive ting. Etter å ha gått i skyggen oppover Zombie Hill, kommer vi snart opp til et platå, og den norske fjellheimen åpner seg rundt oss. På meg virker det omtrent som en energiinnsprøytning. Det er veldig fint. Vi løper, som dere ser. Beina går. Vi har passert 36 kilometer. Nå er det snart en sånn legesjekk. Da må jeg huske hva jeg heter. Jeg har hørt historier om Norseman-deltakere som er så utmattet når de kommer til denne legesjekken, at ikke de husker sitt eget navn. Da får de ikke løpe videre til toppen. Kan du gi en foreløpig dom? Hvordan har jeg gjort det i dag? Du er helt imponert. Imponert, ja. Ja. Det har gått over all forventning. Men nå husker jo jeg fortsatt hva du sa i går om å oppmuntre og være positiv. Så jeg skjønner hvorfor du sier det sånn. Ja, det hjelper å høre det. Ja. Altså det verste i dag, det har vært i 25, eller fra 15 kilometer og inn til 25. Da måtte jeg virkelig ta meg sammen. Ja. Nei, da kom han foran oss igjen. Der. Vi må løpe litt, ja. Når vi kommer til 37,5 kilometer, skal vi forlate veien og fortsette opp i fjellheimen på en steinete tursti. Men først må vi på med ryggsekker. Nei, dette ser jeg ganske lys på. Og så er det altså denne legesjekken, hvor jeg har tenkt å imponere med å huske navnet mitt. Ja. Sjekk, ja. Skal vi sjekke sekken? Ja. Skal vi ta det av, eller? Nei, det er greit. Ser fin ut. Mat, jakke, hodelykt. Og så
Ja. Hva var det mer du skulle ha? Nei, jeg skulle ha mobil og penger. Matpakke, drikke. Skal du ikke spørre hva jeg heter? Ja, men du må jo se om jeg husker det. Det er vanskelig å huske pakker. Ok, greit. Sånn, ja. Kjempebra! Takk. Det går så fint. Siste turen. Det skal vi gjøre. Vi skal plassere en konkurranse oppi dette her. En maraton. Jeg vil bare si det er en fantastisk idé. Hvordan kom de på det? Det var noen som tenkte at vi må lage en ekstrem opplevelse, en ekstrem sak. Så de på kartet, og så begynte de på Gaustatoppen, og så gikk de 42 kilometer bakover, og da fant de en campingplass. Så gikk de fra campingplassen, og så gikk de 180 kilometer, fulgte veien til Geilo og riksvei 7 over til Eidsfjord, og så da var det slutt i Eidsfjord. Det var 180 kilometer akkurat. Og da hadde man i sjøen. Det var jo en perfekt trasé. Det er helt utrolig, men den passer perfekt for Ironman. Det er noen som sier at Gaustatoppen egentlig ikke er et fjell. Det er bare en diger steinhaug. Og det ser sannelig sånn ut. Toppen ligger på 1883 meter over havet og gir Norges største utsikt. Herfra kan man på dager som dette se nesten en sjettedel av Norges fastland, og helt til Sverige og til Skagerrak. Det går en tunnelbane inne i fjellet som fører opp til toppen. Og mange av deltakerne setter stor pris på å kunne kjøre med den ned igjen. Men opp må vi bruke beina. Og det vil si gå. Det er så godt som umulig å løpe i dette terrenget. Det er jo ikke helt godt å se hvor stien går her. Det der med steinhaug, ja. Det er litt vegetasjon. Det er jo egentlig fantastisk, den der laven. Fordi toppen er så høy, og vi ser den på lang avstand, tror jeg stadig vekk at målet er like rundt hjørnet. Men de 4,5 kilometerne virker uendelig lange og bratte. Kun et kort parti går det litt grann nedover. Går det bra? Det er så fantastisk det ser ut. Det går bra, ja. Ja. Det var fint med litt flatt. Kikk opp. Nei, jeg har ikke noe høy puls. Det er bare beina. De ser fine ut. Jeg holder god fart oppover fjellsiden og passerer mer enn 20 deltakere som har fått det enda tøffere enn meg på slutten. Jeg registrerer at jeg mobiliserer ekstra krefter bare for å forbedre plasseringen min. Det er ikke annet forbi meg. Det er så vidt jeg våger å stoppe når jeg skal ta på vindjakka. Jeg glemmer nok litt bort det der med at vi liksom er sammen om dette, alle deltakerne. Med målet i sikte er det konkurranseinstinktet som tar over styringa. Og nå er det virkelig like før. Det har gått 14,5 timer siden jeg hoppet ut i Hardangerfjorden i grålysningen i morges. Det er litt vondt i magen. Det er ganske stiv i beina. Men lukten av mål er ganske sterk nå. Så kommer vi opp på sol. Klart vær. Ja. Fantastisk utsikt. Se på det her da. Og på de siste meterne ser jeg muligheten til å knipe enda en plassering.
løp de siste 4 meterne. Skal jeg få de? Hvis du vil så. Jeg har litt lyst til å legge meg nedpå, merker jeg. Hei, kan jeg legge meg litt? Den benken der. Først dette her. Har litt vondt i magen, merker jeg. Men veldig glad. Og nå, mens jeg står her på toppen, så ser jeg plutselig alt klart for meg. Dette øyeblikket, dette stedet og denne følelsen, dette øyeblikket gjør Norseman verdt alt slitet. Jeg trenger ingen andre grunner. Å sette seg et høyt mål og nå det, på tross av alle utfordringene underveis. Jeg vet nå at jeg trengte ikke å imponere andre enn meg selv. Den fantastiske utsikten og de fantastiske folkene jeg kan dele opplevelsen med, det kommer i tillegg. Og hvis jeg nå har klart å dele følelsen med deg, gjør det min opplevelse enda bedre. Fin tur, ass.